Åh, nå har jeg gledet meg masse til å komme hit til Portveien igjen. Se. Se på hytta, er den ikke trivelig? Åh. Åh. Det har blitt skikkelig vinter her nå. Det har det sikkert blitt der hvor du bor også. Har det? Åh. Jeg gleder meg. Jeg får håpe at vi får det trivelige og koselige og hyggelige her inne i Portveihytta nå frem til jul. Ja, det gjør vi sikkert. Nå lurer du sikkert på hvorfor jeg står her og ikke sier noen ting. Det er fordi jeg venter på Eli. Jeg lovte Eli å vente, skjønner du, så vi kunne gå inn sammen. Jeg står i en port ved en vei og venter tålmodig på deg. Det er mørkt, det er kaldt, noen snøfnugg har falt, men snart kommer Eli til meg. Hallo, gamle venn, er du der? Nei, hei! Du visste at jeg ventet her. Og jeg har løpt ganske fort. La meg åpne vår port til hytta som er oss så kjær. Eli! Det er kjempe ålreit å se deg igjen. Jeg har gledet meg til å høre her også, ja. Vet du hva jeg har gledet meg til? Jeg vet det. Du trenger ikke å si et ord noe mer. Eli, du kan ikke vite det, for jeg har ikke sagt det enda. Jeg vet det, jeg tror det. Hva da? For du gleder deg nemlig til... Men før, da skal vi ha det koselig her i Portveihytta. Åh, ja, og det gleder jeg meg nesten mest til. Ja, Eli. En så koselig. Vi går inn. Vi går inn. Kom. Terje. Lyset kom på. Lyset kom på helt av seg selv. For en velkomst. Du, kom. Skal vi gå inn? Kom. Åh, det var godt å komme inn i varmen. Må vi gjøre? Du, så koselig å komme igjen hit. At det var lys her, eller? Ja, men egentlig er det så rart det der. Det er koselig. Og så... Åh, Terje. Ja. Så godt det lukter. Kjenner jeg? Ja, for det. Nydelig parfyme du har fått. Den nye, den der. Parfyme? Ja. Du liksom det. Ja, kaffen. Kaffe? Nei, men så fint da, Terje. Kaffeduft. Ja. Endje. Kjære fruer, må jeg få lov å bude dem på en kopp mukka-kaffe i vår nydelige restaurant? Ja, mukka-kaffe. Ja. Bare gå og sette dem inn ved bordet, så skal jeg ordne det hele. Ja, men du, det var veldig snitt. Ja, vi har satt av bord til dem. Bare gå inn da, vi kan ikke ha gissende rekene her på kjøkkenet. Nei. Ja. Ha det bra så lenge. Ha det. Koselig stua her, og klokka, fine gardiner, og så adventstaket. Jeg satt på plass med ny duk, og kanskje har du en sånn adventstak hjemme du har? At den skal tenne ett lys for hver søndag i adventstida. Så det er koselig å tenke på litt lys lel, så det tenkte jeg til. Et lys skal tennes nå. Hei, sånn. Tenn lys, et lys skal brenne for denne lille jord. Den blanke himmelstjerne der vi og alle deler
kan liksom ikke få si nok, synes jeg. Og så se på den kalenderen. Nei, Terje! Ja? Kom hit og se på den kjempedigre kalenderen her, da. Et øyeblikk her, da. Sånn. Hvordan du kommer inn, du, da? Kalender, ja, det er vel og bladet nesten ikke hjelp å få i restaurantbransjen. Kjem å være alene om sånne gjester. Jeg setter med bordet i kjernen nå, så skal de få kaffen. Nå har du blitt alldeles. Nei, må ikke. Ikke det bordet der, dette bordet her. Nå må de komme dem hit, men de kan ikke. Vi kan ikke ha gjestene surrende rundt på den måten her. Hvordan da, sa du? Hva? For så en gang til. På den måten her, sånn i julen. Nei, nei. Rive det hele huset. Det var voldsomt til kelder. Vær så god, Eli. Terje. Ja. Med mokka-kaffen. Mokka-kaffen. Oi, vi må passe oss her, Terje, sitte. Ja. Sklir ut om. Sånn, ja. Fine kringrom din. Vær så god, forsyn dem nå. Tusen takk. Den var ikke verst heller, nei. Den var god, du. Ja, den var god. Ja. Terje. Ja. Det er bare én ting jeg synes er litt kjedelig nå. Det er at det er så lenge til jul. Ja, ja. På en måte ja. Så er det lenge til jul, men på en annen måte så er det ikke det heller. Er det ikke lang? Hvordan det da? Nei, for det er jo så masse å gjøre, vet du, ikke sant? Så ja, det er egentlig rart at vi har tid til å sitte her og kose oss med kaffe og kringle, da, nå som det er så mye å gjøre, ja. Tida til å sitte og kose oss. Kan jeg få ta meg en kringle? Ja. Vær så god. Vet du hva? Det er alt for mange selv, vet du hva? For å stresse rundt omkring og... Ja, det er sant, det. De har jo tida til å kose eller til å kjenne etter. Nei. Kjenne etter? Ja. Hva da? Har du aldri kjent dette, du? Jo, da mener du hva du mener for noe. Ja, men hvor godt det er å glede seg til en ting. Ja, for eksempel noe som er på kjøkkenet. Men du, mat, jeg er veldig glad i mat, men mat er ikke alt her i livet, altså. Nei, du, nå var det ikke mat jeg mente, Eli. Jeg tenkte kanskje en liten pakke som jeg har med, som ligger på kjøkkenet, som jeg hadde tenkt til å gå ut og hente, men nå gjør jeg det ikke det. Nei. Nå er jeg ikke å hente den. Terje. Ja. Nå har du servert meg så nydelige ting. Ja. Lite øyeblikk her. Ja. Merens, sett deg og slapp av, gutt. Jeg sitter og slapper av. Så skal jeg gå helt inn i denne pakken for deg. Ja vel. Her er pakken. Ja, nei, du skal åpne. Skal jeg pakke? Ja, det er en liten overraskelse da, vet du. Terje, hvor grei du er da. Ja. Åh. Si at du er spent, eller? Ja, det blir spent. Du, hva du begynner på? Vi begynner på, ja, vi begynner på N. N? N? Ja. Nisse? Nei, ikke enda. Nei, Terje. En lita jente. Lita jente, og hun heter Naomi. Åja, Naomi. Og vet du at Naomi skal jeg fortelle deg om nå? Hvis du gir meg den boka der borte. Det skal jeg... Er ikke den fin? Jo. Stjerner på. Stjernebok. Jeg må få høre på deg da. Nå skal du få høre. Sett deg godt til rette nå da. Ja, ja. Koselig. I byen Betlehem bor Naomi i et lite hus som er laget av stein og jord. Inne i huset er det to rom, og på gårdsplassen utenfor tripper hønene og leter etter korn. Naomi er 10 år gammel, og akkurat nå skal hun feie gårdsplassen så den blir fri for støv og skitt. Bestefar sitter på den lille benken ved husveggen. Han har en stokk som han støtter seg til når han går. Nei, jaså. Er du der alt, Naomi? Spør han. Han smiler, for han har hørt på trinnene at det er henne. Naomis bestefar er blind. Han kan ikke se. Men han vet nøyaktig hvordan skrittene til Naomi er. Når de to er ute og rusler, pleier Naomi å fortelle bestefar om det som er omkring dem.
Da bestefar begynte å se stadig mindre, og til slutt ble helt blind, da var det Naomi som fant på at hun skulle bo sammen med han i huset hans. Derfor bor ikke Naomi hos mamma og pappa, men hun besøker dem så ofte hun kan. Når du ikke ser mer, bestefar, da kan du låne øynene mine, hadde Naomi sagt. Naomi og bestefar har hvert sitt rom i det lille huset. Ofte spiser de i det andre huset hos Naomis mamma og pappa. Men noen ganger lager Naomi mat til seg og bestefar alene. Ja, hvordan skulle jeg kunne klare meg uten deg, Naomi? Spør bestefar av og til. Og da ler Naomi og svarer. Men hvordan skal jeg klare meg uten deg, bestefar? Det er jo fordi jeg hjelper deg at jeg har noe å fylle dagene mine med. Og du hadde nok funnet på noe, du, pleier bestefar å svare. Ja, det er mye morsommere å finne på noe sammen med deg, sier Naomi. Om natten sover Naomi i det innerste rommet i huset. Og der er det et vindu, ganske høyt oppe på veggen. Naomi pleier å titte ut gjennom vinduet etter at hun har lagt seg. Hun ser mot stjernene. De blunker til henne, noen svagt og andre sterkere. Hver med sin egen glans. Naomi, hun tenker av og til at stjernene, de er vennene hennes. Like rolig og blanke hilser de på henne når det er kveld. God natt, alle stjerner. God natt, høye himmel. Og god natt, stille jord, hvisker Naomi før hun sovner. En natt blir Naomi vekket av en lyd hun aldri har hørt før. Det bruser som om en stor fugl flyr over taket. Hun hører et slags smell og ser plutselig et lysskjær i vinduet. Ingen stjerne kan lyse slik. Det er mye nærmere. Det kommer nedenfra. Fra noe på jorden. Noe som er like bak huset. Naomi ser opp og setter seg. Nå kan hun se lysskjæret helt tydelig. Det er klart og gult, omtrent som en blanding av stjernelys og måneskinn. Hun hører noe. Det er noen der ute. Ja, men hva er det hun hører? Nei. Et lite barn som gråter. Naomi lister seg stille mot døren. Dette må hun undersøke. Uten å vekke bestefar. Terje, les litt mer da. Det var spennende. Ja, les litt grann mer. Vi må jo høre hvem som var ute om. Ja, ute i natta der. Nei. Litt. Nei. En setning. Ikke før i morgen. Dere er sterk. Men da skal vi i hvert fall åpne opp kalenderen. Det kan vi gjøre. Ja. Og da tenker jeg at jeg tar den fine. Det er nummer 18. Nei, 18. Men ikke ta noe. Men ta nummer 13 da. Nummer 3. Fordi da. Det er ikke kul. Er det helt på styr, eller? Ja, litt. Jo, men det skader vel dere. Det er ikke vanlig sånn, så du kan jo åpne den i vilden sky. Det er hytt og vær. Nei. Nei, hva er det? Det her er julekalender, er det? Det er en jule... Men det visste jo jeg da, vet du. Tror du ikke at jeg visste det? Nei. Jo. Tår du ikke spøk lenger da? Jo, det er tydelig at du visste, ja. Og, ja, når det er en julekalender, så må vi begynne på nummer 1, og så må vi gå oppover helt til... 24. Og det er julaften. Ja. Og hun gleder meg. Ja, du Eli, siden det er første luka vi skal åpne i dag, skal vi åpne sammen? Det skal vi. Eller vite at jeg vil... Nei, ikke begynn du nå. Åke tatt de andre. Jeg har sett den alt. Nei, har du det? Ja, her. Hvor er det? En. Der. Oi. Åpne på likt. Ja, en, to, tre. Es waren einmal ein kleiner Bär. Det var en gang en liten bjørn og en liten tiger som bodde nede ved elva, i skogholtet, der røyken stig opp. De hadde en båt også.
De bodde i et lite og trivelig hus med skorstein. Vi har det bra, sa den vesle tigeren. Vi har alt som hjertet kan ønske seg, og vi trenger ikke være redde for noen ting. For vi er sterke også, vi. Ikke sant, bjørn? Ja, visst, sa den vesle bjørn. Jeg er sterk som en bjørn, og du er sterk som en tiger. Det greier seg. Den vesle bjørn gikk hver dag med fiskestonger og fisker, og den vesle tigeren gikk i skogen og fant sopp. Den vesle bjørn laget mat hver dag, for han var en god kokk. Ønsker du fisken med salt og peper, herr tiger, eller heller med sitron og lauk? Alt ihop, sa den vesle tigeren. Og jeg kan godt få den største porsjonen. Etterpå åt de sopp med smør på, og så blåbærgraut og honning. Men en dag flaute ei kasse forbi på elva. Den vesle bjørnen fisket kassa opp fra vattnet. Bananer! Panna-ma, las den vesle bjørnen. Kassa kommer for Panama! Åh! Panama er landet jeg drømmer om, sa den vesle bjørnen. Han sprang hjem og fortalte den vesle tigeren om Panama til langt på natt. I Panama, sa han. Det er alt så mye finere, ser du. For Panama lukter bananer fra ende til annen. Panama er landet vi drømmer om, tiger. Vi reiser til Panama i morgen den dag, ikke sant, tiger? I morgen den dag, sa den vesle tigeren. Og vi trenger jo ikke være redde på noen ting, bjørn. Men tigerene, vi må også være med. Neste morgen stod de opp mye tidligere enn vanlig. Når en ikke vet vegen, sa den vesle bjørnen, da trenger en først en vegviser. Derfor laget han en vegviser av kassa. Og så la de i veg. Etter vegviseren og langs elva. Etter en stund møtte de en liten mus. Hallo, mus, sa den vesle bjørnen. Vi har tenkt oss til Panama. Der er alt helt annerledes og mye større. Større enn museholdet vårt, spurte musa. Det kan jeg aldri tro. Hva vet vel myser om Panama? Ingenting. Ingenting. De kom forbi den gamle reven, som akkurat satt og skulle feire fødselsdagen sin med ei gås. Hva går vegen til Panama herifra? Spurte den vesle bjørn. Til venstre, sa reven, uten å tenke seg om, for han ville ikke bli uroet. Men til venstre? Det var feil. De burde ikke ha spurt han. Så møtte de ei ku. Hvor går vegen til Panama herifra? Til venstre, sa kua. For til høyre bor bonden, og der bonden bor, kan ikke Panama være. Det var feil en gang til. For når en går til venstre hele tiden, hvor ender en da? Akkurat. Da kommer en dit en kom ifra. Snart møtte de en hare og et pinnsvin som bar avlinga si i hus. Bli med hjem til oss, sa de. Vi kan overnatte der. Vi er glade for alle gjester som har noe å fortelle. Den vesle bjørnen og den vesle tigeren fikk sitte i den koselige sofaen. En slik sofa er det beste som finnes, sa den vesle tigeren. Vi kjøper oss en slik i Panama. Da har vi virkelig alt som hjertet kan ønske seg, ikke sant? Ja, sa den vesle bjørnen. Og så fortalte den vesle bjørnen de to andre om Panama hele kvelden. Panama, sa han, er det landet som vi drømmer om, for Panama lukter bananer fra ende til annen. Ikke sant, tiger? Vi har aldri vært lenger enn til andre enden av åkeren vår, sa haren. Til nå har åkeren vår drømmelandet vårt, og der vekst kornet som vi lever av. Men nå heter drømmelandet vårt Panama. Å, herlige Panama! Ikke sant, pinnsvin? Den natta drømte alle fire om Panama. Gå og leit etter stokker og fjøler,
sa den vesle bjørn. Og så bygde han en flåte. Så godt, sa tigeren, å ha en venn som kan bygge en flåte. De drog flåten ut på elva og flaut over til andre siden. På den andre siden gikk de langs elvebredda, og bjørn sa, du kan bare gå etter meg, for jeg vet vegen. Da trenger vi ikke være redde for noen ting, sa den vesle tigeren. Og de gikk og gikk til de kom til en liten bru. Den vesle brua var det bjørn som hadde bygd en gang før, for nå var de snart ved skogholtet der huset deres sto. Vi må reparere brua, sa den vesle tigeren. Ta og lyft fjøla fra undersida, så lyfter jeg fra oversida, men pass, så ikke tigerandet mi dette uti. Nicht weit hinter der Brücke trafen sie eine Krähe. En dag møtte de ei kråke. Fugler er ikke dumme, sa den vesle bjørn, og spurte kråka etter vegen. Hva for en veg? Spurte kråka. Til drømmelandet vårt, sa den vesle bjørn. Det landet kan jeg da godt vise dykk, sa kråka, for fugler veit alt. Så flyg etter meg, husj! Og hun svinget seg opp på den nedste greien av treet, flaug høyere og høyere. De to andre kunne ikke flyge, bare klatre. Ikke slepp meg, bjørn, ropte den vesle tigeren. Ellers kunne tigerandet mi bryte av seg etter jul. Her, sa kråka, her ser det landet. Åh, ropte den vesle tigeren. Er det ikke fint, bjørn? Mykje finere enn alt jeg har sett i hele mitt liv, sa den vesle bjørn. Men det de så var ikke annet enn land og elva der de alltid hadde bodd. Borte mellom trea ligger jo det vesle huset, men de hadde aldri sett landet ovenfra. Å ja, dette er Panama, sa den vesle tigeren. Kom, vi må straks videre, vi må ned til elva. Der bygger vi oss et lite trivelig hus med skorstein, så trenger vi ikke være redde for noen ting, bjørn. Og de klatret ned fra treet og kom snart til elva. På den andre siden av elva fant de en vegviser. Han lå velta i graset. Hva ser du der, tiger? Hva da? Her vel. En vegviser. Og hva står det på skiltet? Ingenting. Jeg kan da ikke lese. Paraguay. Nei, din tulling. Panama. Panama. Tiger, vi er i Panama. I landet vi drømmer om. Å, kom, så danser vi av glede. Og da de hadde gått enda et lite stykke, kom de til et forfallet hus med skorstein. Å, tiger, ropte den vesle bjørn. Hva ser vel våre skarpe øyne der? Et hus, bjørn. Et vidunderlig fint og koselig hus med skorstein. Det fineste huset i verden, bjørn. Der kan vi bo. Så stille og godt det er her, tiger, ropte den vesle bjørn. Bare høyr! Her er alt mye større, bjørn, ropte den vesle tigeren. Panama er vidunderlig, ikke sant? De begynte å reparere huset. Den vesle bjørn stelte taket og laget et bord, to stoler og to senger. Så plantet de blomer i hagen, og snart var det like fint som før. Den vesle bjørn gikk og fisket. Den vesle tigeren fant sopp. Men nå var alt bare enda bedre, for de kjøpte seg en sofa av mjuk plysj. For de var det vesle huset i skogholtet finere enn noen annen stad i verden. Å, tiger, sa den vesle bjørn hver dag. Så godt at vi har funnet Panama. Ikke sant? Jau, sa den vesle tigeren. Drømmelandet vårt. Herifra trenger vi aldri, aldri reise.
En så koselig det var å komme tilbake hit. Møte Terje igjen og hytta igjen. Og nå skal vi være sammen hver dag helt fram til julaften. En liten post. Vet du hva jeg skal gjøre i morgen? I morgen så skal jeg begynne på hemmeligheten min. Nå kan du få lure på hva det er for noe. Ha det bra så lenge da.